Hun jo et forbilde, altså hvis du tenker på de resultatene hun har, sånn som hun dominert I VM og mesterskap før, så det jo et forbilde. Så jeg prøver å se litt på hva hun gjør da, når jeg jeg prøver å snakke opp en del tips. Jeg jo såpass ydmyk og genert at jeg tørs ikke å gå bort og prate da, men på distanse så prøver jeg å lure og se litt på hva hun gjør da, så det jo veldig interessant å se hvordan, ja, hvordan forbilde hun for oss unge og fremadstormende løpere.